en gang. En mann I samme fjord med hans kjære hustru. De et lite jord. De hadde barn I året 1924. To små gutter opp på vei. En liten pike. Og da dro han til sjøs. Hans kjære hustru sto på brygga og gråt. Hun fikk beskjed at hun måtte innom en advokat. Med magen stor hun dro til byen for å handle mat. Og advokaten, da han fikk se den stakkars frubonde, ja, han fikk sjokk. Og han bestemte seg med det han skulle egentlig gjøre. Han fortalte at hennes mann, han ønsket å skille seg fra sin kone. Men det nektet av advokaten, selv om mannen var på vei til statene. Sendte penger av og til. Min kjære hustru, skrev han, Gud velsigne dere. Mens han drakk I New York City med en revolver I lomma. Ja, det var sjelden at han sendte penger hjem. Og hans unnskyldning var at han måtte kjøpe noe han trengte. En fin hvit dress. Måtte ha på jobben en fin hvit dress hver dag. Fordi en dag ville han reise hjem. En fin hvit dress. Det var hans beste unnskyldning. En fin hvit dress.
dress hadde han på seg da han kom tilbake I året 1968.